Jeg valgte salg, service og reiseliv fordi at jeg så at jeg hadde gode muligheter både i løpet av videregående og etter videregående. Og så var jeg på besøk og syntes at det var spennende å være her. Og så var jeg ganske lei av vanlig skole, så jeg ville ha litt praktisk og litt teoretisk. En typisk skoleuke for meg er veldig variert. Enkelte uker har vi mer teoretisk enn praktisk, og omvendt. Når vi forbereder oss til praksis i bedrift, har vi en del tid til å forberede oss på det og finne plass, og hva vi skal spørre om og hva som er viktig å få med. Når du velger salg, service og reiseliv, så får du teste mange forskjellige yrker. Du får bli med og se hvordan man jobber som sikkerhetsvakt, og hvordan reiselivsfaget er, hva man kan bli innenfor der. Du får også være med en del ute med salg og administrasjon, altså kontorarbeid. De jeg anbefaler å velge salg, service og reiseliv er de som er litt utadvendte og tør å snakke, og som er glad i mennesker.